Dra til Pesico, dra pokker i vold. Dra til Bloksberg og til Kjeppkina og dit pepperen gror og dra til sjøs. Vi har veldig mange uttrykk, men alle sammen betyr jo egentlig dra til helvete. Jeg heter Ruth Vatvedt Fjell og har jobbet med leksikografi, altså ordboksarbeid, gjennom en lang årrekke som professor. Og har systematisert og registrert de banneordene som vi har i det norske språket. Man skal inn i et eller annet. Det er inn i helvete, inn i innerste, grønnstekte, svartsvidde helvete. Altså man kan forsterke det og gjøre det så stygt som helst med de merkeligste adjektiver og særlig superlativer. Inn i det grønnstekteste, svartsviddeste. Helvete er jo enda et hakk verre. Og så har vi alle disse ordene hvor vi begynner med fy. Fy faen. Så vi spytter først, for å spytte, det var en gammel overtro. Hvis man gjorde det, så kom ikke det onde inn i en selv. Og hvis man sa faen, så kunne man åpne seg opp for faen, så kunne faen gå rett inn i oss. Så det var ikke bra. Så derfor så sier vi fy faen, fy pokker, fy til rakkeren, fy til katta, fy til grisen. Altså alt vi ikke vil ha inn i oss, det må vi si fy først. Fordundre meg er et spennende ord. Det er veldig gammelt. Det går helt tilbake til forestillinger om Thor med hammeren. Så dundrer, ikke sant? Men, og det er jo så gammelt at det har blitt veldig avslepent, så det er vel ingen som hever øynebrynene hvis noen sier «Nå er det fordundre meg nok her». Men det er et veldig gammelt banneord. Jo eldre det er, jo mer avslepet blir det selvsagt. En del banninger som går på det guddommelige, som folk ikke tenker på, og det er dette med all verden og alle dager. Dette er jo da fra Bibelen om vi skal gå ut i all verden, og all verden det er Guds skapeverk, så det er noe hellig. Og det er altså gamle, fordekte forbannelser ved Guds skapeverk. Men vi kan gjøre dem mer dagligdags, vil si, i all verdens pannekaker. Og da har vi liksom trukket det ned i dagliglivet, og da blir det litt både morsomt, for vi har det helt store bildet av hele verden, og så den daglige hverdagsmiddagen med pannekaker. Jeg banner egentlig ikke så mye, jeg banner jeg blir sinnet da. Det gjør alle nemlig, men de påstår at de ikke gjør det. Men om du sier fy filleren, så banner de jo. De bare vet ikke selv.